Selvsagt har folk i Tromsø og distriktet vært spente de siste dagene. Ville det bli fjernsyn fra 15. november eller ikke? I det ytre var nok byen den samme. Brua i luftig spenn over sundet. Tromsøysund kyrkje, Ishavskatedralen i trygg ro, uten tanke på de nære ting. Storgata travel som på en vanlig dag, og med en trafikk som synes å gå rett fra Balsfjordfjellet i sør, og inn i de snøkvite Ringvassfjellene i nord. Men været som hadde vært tungt og vått og vindfullt i det siste, hadde slått om denne dagen, og var utrolig vakkert og mildt. Det var som en også så lysere på sjansene for fjernsynet, og når så begge Tromsø-avisene i går med store overskrifter kunne slå fast, da var det bare å komme seg hjem, sette seg ned ved apparatet og vente. Og Dagsrevyen fikk også være med hos familien Marienborg, sammen med slekt og venner. Nå, Marienborg, hvordan føles det å ha fått fjernsyn i stua? Jo takk, det føles fint. Kvaliteten, er du nøyd med den? Å ja, den er alle tider, skulle jeg si. Jeg har aldri trodd at det skulle være sånn god kvalitet. Nei, jeg ser jo at det er akkurat like bra som en har det i Oslo og andre steder, så vi har hatt fjernsyn lenge. Men er det noen programmer de ser særlig frem til å se i fjernsynet? Ja, det blir jo sport i første rekke da, og ellers underholdningsprogram, sånn som musikk. Hvor gammel er du, Trine? 20 år. Synes du det var artig å se fjernsyn? Ja. Hva du likte best å se? Dukken. Synes du det var mange fine dukker? Ja. Var det noen dukker du likte best? Ja. Hva var det for dukker da? Det var de store dukkene. Har dere fjernsyn hjemme? Nei. Skal dere få det da? Jeg vet ikke. Fru Bitten Osnes, mener de at fjernsynet faktisk har en større oppgave her i Nord-Norge enn sør i landet? Ja, det mener jeg faktisk. Jeg synes de skulle begynt å bygge ut her nord og så gå sydover i stedet for omvendt. For vi har såpass lang og mørk vinter at vi har faktisk bruk for både mer underholdning og mer hygge innendørs enn de har syd på, hvor de har både teater og kanskje flere kinoer og andre muligheter som vi ikke har. Så jeg tror nok at fjernsynet kommer til å bli en suksess her nord, ganske enkelt.